velkommen til Mat fra Rosenberget. I kveld skal vi ha gjester på besøk. Da må vi lage en skikkelig god middag, og hva er vel bedre da enn nok en klassiker? Folkens, i dag blir det biff med bearnés. Det er et par småfeller du kan gå i når du lager biff med bearnés. Vi skal prøve å luge vekk disse. Vi skal få biffen skikkelig god. Vi skal lage bearnés-sausen uten at den sprekker. Og vi skal få til en skikkelig god middag nå før gjestene kommer. Når vi nå skal i gang med å lage biff med bearnés, så er det veldig viktig med gode råvarer. Vi har litt forskjellig i dag. Vi har et kraftig stykke med kjøtt. Vi har to gode, solide entrecôte-fileter. Vi skal lage vår egne pommes frites, som vi skal ha sammen med biff og bearnésen. Vi skal blansjere sukkererter, og vi skal steike så bare så vidt cherrytomater. Dette her blir skambra. Det første vi må i gang å gjøre er å skjære opp biffen. Og i og med at vi allerede har to stykker som er egentlig relativt tynne, så er det viktig å få den som vi skjærer opp i egne stykker i cirka samme tykkelse som de vi allerede har. Dette har litt med steiking og tilberedning, så at ikke noen av biffene blir ujevnt steikte. Da er det også lettere å bruke den samme steiketiden som på de ferdigt oppskårne stykkene. Vær også nøye når du skjærer opp store biffstykker, sånn at du får en jevn tykkelse, at ikke noe av stykket blir tynnere enn det andre. Da blir det noe gjennomsteikt og noe rått. Det som er aller viktigst med kjøttet, det er at du kjøper det i butikken, du tar det med hjem, og du lar det hvile ut av forpakningen ganske lenge før du begynner å lage mat. Her snakker vi en time, en to timers tid, og så, når du har skåret opp, så begynn allerede da med å påføre salt, pepper og eventuelt andre krydder du skal ha. Det gjør at krydderet får en ekstra sjanse til å trekke inn i kjøttet. Når vi skal lage en klassiker sånn som biff og bearnés, så kan vi jo like så godt bare strekke strikken helt ut. Vi skal lage pommes frites selv ut av poteter og koke det i olje. Da skal vi i gang med å klarne litt smør, og smøret skal vi ha i bearnés-sausen. Og det som er veldig viktig her er at vi bruker usaltet smør. Og nå har jeg doblet oppskriften litt i forhold til at jeg skal ha gjester i dag. Viktig med klarning av smør, det er at vi bruker lav varme, lar det få gå sin gang, og ikke haster det frem. Derfor sett på smøret med en gang du har gjort kjøttet. Og så skal vi jobbe litt videre på bearnés-sausen, og i de aller fleste sauser så er løk et utgangspunkt. Og nå skal vi bruke etterpå litt av det klare smøret og surre denne sjalottløken litt i gryder her, sånn at den blir gyllen, men ikke blir gjennomsteikt. Da kan det være greit å begynne litt å tenke på pommes frites. Og pommes frites skal vi koke i olje, og da bruker vi nøytrale matolje. Vær veldig obs på at vi aldri bruker olivenolje til sånne ting.
Det går ganske mye med, så her blir faktisk hele boksen tømt for en eneste middag. Ja, ja, det på lørdag en gang i uka. Nå venter vi egentlig bare på at det siste delen av smøret skal klare seg. Vi står klar med løken, vi har klar vinen, vi har klar potetene, og kjøtet er klart. Det kan være veldig lurt å ha alle disse tingene klart, for plutselig så går det veldig fort. Det nærmeste gjestene skal komme, og så står du der og enda skreller løk. Så tipset mitt er, ha alt klart, og så kan du bare ha det kjekt med å kaste oppi, uten å tenke på dosering. Og så skal vi gjøre den gode gamle kunsten i å knuse pepperfrø, og da er det bare å smekke i vei med kniven. Det gjør den aller, aller beste nytte. Her trenger du ikke noe sånn fancy utstyr. Her er det bare å bruke knivbladet, for det er det verdt. Og gjerne motsatt side av kniveggen. Pass på, så at du ikke skjærer deg kraftig og brutalt. Nå har vi knust hvite pepper, og det er ikke veldig lenge til smøret har klaret seg. Vi har gjort klar kvidvinseddik, vi har gjort klar kvidvin. Det kan være veldig lurt å ha kontroll på hva som er hva av disse her, i tilfelle du skulle få lyst til å ta deg en skvett. Kvidvinseddiken er ikke så god å drikke, dessverre. En annen ting vi kan gjøre mens vi venter, det er å hakke opp litt estragon. Det skal vi snart ha ned i sausen, som jeg sier. Vær klar med alt. Ha det klart, så går det mye lettere. Det er fantastisk lukt av denne urter her, og den lukter litt sånn... Litt som lakris, egentlig. Jeg tror ikke han smaker helt likt lakris like godt på en lørdagskveld, men lukter på kjøkkenet nå er fantastiske. Nå lukter det litt syrlige løk, da lukter det litt kvidvin, da det er smør på gang, så små putter snart i kjelen. Dette her er ganske greit, altså, å være kokk på en lørdagskveld, når du kan jobbe med ferske råvarer. Nå skal vi forsiktig, ta ut det som danner seg av ekstra fett på toppen. Nå ligger selve melkestoffet i smør igjen på bunnen av gryta, og det vil vi ikke ha med i sausen. La ikke smøret koke opp i det hele tatt. Når du merker at det begynner å bli varmt nok, så trekker du bare gryta vekk fra komfyren. Da er det sjalottløken som står for tur for å surre litt nede i gryta, og jeg synes det er så festlig med ordet surre, det er jo helt fantastisk. Nå skal vi surre løk på en lørdag. Vel, nå skal den få bli litt brune og fine, og så er vi veldig snart i gang med sausen. Da har løken begynt å få litt farge, og da skal vi ha oppi kvidvin og kvidvinseddik. Nå har jeg klargjort pannen, klar til kjøttet. Vi har god varme i den nøytrale oljen som skal til potetene. Vi har satt litt vann på kok, for vi skal blansjere sukkerertene. Det kan være en tålmodighetsprøve, men her er det bare å vente. Nå har det skjedd utrolig mye her på kjøkken, og det kan være greit å ta en bitteliten oppfrisker i hva er det egentlig vi har gjort nå, for det er utrolig mye å huske på, selv med en sånn en enkel klassiker som denne her. Men mens jeg gjør det, må jeg jo for så vidt passe på sausen også. Men let's go. Altså, vi starter med løk alltid i en saus, og da er det greit å finhakke, få litt smør ned i gryta, surre den så den ikke får farge. Vi har hatt kvidvinseddik, vi har hatt kvidvin, vi har hatt knust pepper nede i gryta, og dette holder vi nå på å redusere og skal bli en marmelade-ish-sultetøy-konsistens når det er ferdig. Og fra der skjer ting veldig fort. Da skal vi ha i estragon, vi skal ha i smør, vi skal ha i egget, og dette blir ganske show, altså. Det er faktisk der et kritisk punkt kommer, hvor alt kan gå galt. Men selvfølgelig kommer ikke til å gjøre det i dag, for jeg venter jo faktisk 3 gjester til bords. Så her har vi alt å tape, faktisk. Det som vi skal gjøre nå, imens vi venter på at denne flotte marmeladen vår skal bli ferdig, er at vi skal vaske disse grønnsakene godt, sånn at det ikke blir igjen noe av jord og dritt og lort som følger med. Og så skal vi blansjere dem
Det vil si at vi skal hive dem fort opp i kokende vatten. Disse trenger ikke mer enn ca. 30-40 sekunder nede i det kokende vattnet. Og så skal vi ha en bøtte med iskaldt vann rett på siden, så vi slenger dem ned i, og det er for å stoppe kokeprosessen. Da bevarer vi crunchen, vi bevarer smaken, og det blir en fantastisk tilbehør. Nå er tiden kommet til å ha i vann og estragon og eggeplommer. Vi har en god og fin grød nedi der. Og nå skal vi ha i eggeplommene, vi skal ha i vannet, vi skal ha i estragon, og vi skal røre. Dette blir show. Da må vi passe på sausen skikkelig godt. Det er viktig å spille sent og røre stilt og rolig, for da sprekker den ikke. Det gjorde han ikke denne gangen heller, sånn at vi har en perfekte saus til gjesten skal komme. Da kan du bare ha den kaldt og fredelig og rolig på siden av komfyren, trygt vekk fra alt varme etterpå. Da er blansjeringen av grønnsakene klar, og nå skal de bare koke i cirka et minutts tid, og så skal de øve smakk i det iskalde vannet. Hvis du liker å lage mat, så foreslår jeg at du fortsetter å se på disse videoene. I dag har vi lagt den store klassikeren biff og bearnaise. Nå skal jeg og mine gjester ha oss litt biff og bearnaise.